I 2018 skal vi ut og rekruttere medlemmer. Dette har vi en plan for. Vi skal blant annet ansette 5 nye regionrådgivere. Og så må dere huske på å kommentere også denne kalenderluka. Så er dere med på trekningen av denne iPaden rett på nyåret. God jul og godt nyttår ønskes dere alle.